Sølvert Brøk er Blindernes mest dedikerte student. Jeg er Blindernes mest dedikerte student. Selv om jeg har studert på Blindern i mange år nå, er det vanskelig å bestemme seg for hva man har lyst til å bli. Jeg har en mastergrad i sosial antropologi allerede, da jeg studerte en stamme i Nordmarka. Her er den! Jeg har også studert medisin, men det var litt for lite boklesning for min del. Og i forrige uke fikk jeg en doktorgrad. Doktor! Hei, Thor! Har du det bra, Thor? Vil du ha en doktor? Jeg er en ordentlig lesehest. Lest alle bøkene her før. Og jeg har funnet en venn som er akkurat like opptatt av bøker som meg. Vi har en kollokviegruppe. Når du jobber med matematiske studier, kan det være lurt å få en partner til å se over dine oppgaver. Du er min yndlingspartner, Smurf. Vi sa det helt likt. Dette semesteret har jeg hatt hovedfokus på felt og mate. Selv om mate kan bli litt asosialt og boklig, så kan det fortsatt være mulig å bruke det i felten. Selv om mate er litt asosialt og boklig, er det fortsatt mulig å bruke det i felten. Her er mate. Nei. Selv om du har veldig lyst til å legge deg rett ned og kose matene, er det viktig å tulle litt og bli kjent med maten, ellers kan mine skikre kulturer virke skremmende på mate. Liker du å telle til 10? Har du noen gang spist banan? Liker du å ligge i rull? Jeg liker å ta på hårene dine. Tusen takk, herr Mate. Jeg er ensom.